Jeg lurte på om det var noen der ute som kunne tenke seg å... Jeg lurer på om det er noen der ute som kunne tenke seg å dra på date, dra på stevnemøte med meg. Stevnemøte med meg. Jeg... Hvis jeg skal fortelle meg selv, så er ikke det mye. Men jeg er glad i dansebanen. Og jeg er glad i godt drikke, og veldig glad i... Ja. Ja. Jeg bør på folk... Bør i Telemark. Jeg... jobber ikke. Jeg er hjemme. Hjemme. Og... mye tid på å tenke. Og greier. Så det... Så det... Bare ta kontakt. If I say, can you hold your body next to me? I can hold your body next to you, me. If I say you have a beautiful body, can you hold it? Can I hold you? If I say you